Velkommen til et nytt digitalt kunststykk. Jeg heter Hilde Hernes og faglærer og jobber her på Einar Grønum. Vi er nå så heldige å få med oss Anders Kvammen, som har tegneserieskaper. Og vi skal se på hans... Han har et helt hav av ulike tegneserier som er publisert både tidsskrifter og magasiner og overalt. Så mange vil kanskje dra kjennskap på noen av de. Og i tillegg har han også gitt ut to bøker. Og du har også hatt utstillinger med verkene dine. Så jeg er veldig glad for at du kan være her med oss i dag. Da tror jeg vi bare skal gi ordet til deg, altså tusle opp her. Men da bare slapp av og kos dere. Takk for den introduksjonen. Det er veldig hyggelig å være her igjen. Jeg tror at det er ca. 10 år siden jeg gikk her. Nå ser jeg på deg, men ja, det er på en måte ikke noen selvfølge å bli invitert tilbake, så det er veldig, jeg synes det er veldig hyggelig å bli invitert hit. Men det var også en vei fram til at jeg startet på Einar Grønum, men også en vei fra Grønum og hit hvor jeg er i dag. Det er liksom det jeg har tenkt å fokusere litt på. For den veien har egentlig vært veldig, ja, til tider brokete, da. På godt og vondt, da. Ja, bak her nå så er det, for tiden så liker jeg jo veldig glad i det. Alt som er analogt, så jeg har drevet og bestilt meg forskjellige stempler. Så det der har jeg som et stempel, da. Sånn at nå som man har gitt ut bøker, så kan man stemple bøkene og signere dem. Det er en deilig følelse, men det kan jeg komme tilbake til, det med bøkene mine. Og bare så dere vet det, den websiden er ikke oppdatert på lenge. Det føler jeg er sånn kunstnergreie, at nesten alle jeg kjenner som driver med kunst, de sier, hvis man nevner, snakker om websidene sine, så er det sånn nei, jeg har ikke oppdatert den på kjempelenge. Det er litt kjedelig, og så har jeg også lagt merke til at de unge i dag, de har ikke webside, de har bare Instagram. I hvert fall mange. Det er mitt inntrykk, da. Begynnelsen, helt i starten, her har jeg skrevet ca. 2001. Før det igjen også, så jeg har alltid vært glad i å tegne hele livet, egentlig. Helt siden jeg var... Jeg tror at hvis man møtte en barnehagetante fra barnehagen min, så ville hen ha sagt at... De husket at jeg var veldig glad i å tegne. Det sier man om mange barn, men jeg var liksom virkelig... Det er i hvert fall det jeg husker, da. Som min frihet i barndommen, det var liksom å tegne. Det var bare sånn enorm skaperglede i det å tegne. Men så, og det tror jeg... Jeg har i hvert fall hørt mange kjenne seg igjen i det, så ble man etter hvert bevisst på tegningen sin, kanskje fordi man begynte på barneskole og ungdomsskole, så andre som var flinkere til å tegne, og i mange år så hadde jeg det sånn at jeg bare tegnet, og så bladde jeg over. For jeg var liksom aldri fornøyd med det jeg tegnet. Helt til jeg begynte på videregående, der fikk jeg... For de som har lest ungdomsskolen, da, så min bok, som jeg kan komme tilbake til senere, så var ikke ungdomsskolen så veldig bra. Så da begynte på videregående, så møtte jeg endelig likesinnede, som også var opptatt av kunst, design og kanskje musikk på en helt annen måte, da, enn det som jeg var vant til. Og da møtte jeg også en kompis av meg som het Sean. Han har også gått her, og han gikk senere på Kunstakademi i Bergen. Men Sean og jeg, vi begynte å tegne, og han hadde en teknikk som jeg stjal, og det var at man alltid skulle bare... Han tegnet rundt noe, en firkant eller en sirkel, og så fylte han inn det. Jeg tror egentlig at det var, for meg, så var det forløperen til tegneseriemediet, for det gjorde jeg også. Jeg hadde et postkort i en tegnebok, og så tegnet jeg rundt. Lagde en ramme. Dette her er tegnet, tror jeg, i 2001.
Da satt vi på Café Sara i Torgata og røyka inne og i friminuttet. Noen ganger drakk vi øl i friminuttet også. Vi følte oss veldig kule, og så tegna vi. Og det ble liksom en sånn... Ja, for meg da, så var det et eller annet som at det var noe som løsna da. Da slapp jeg å bla over. Og jeg lærte på en måte å skjule mine feil også. Eller som andre vil si, kanskje, finne sin stil, tror jeg. At man på en måte setter pris på de svakhetene man har, da. I hvert fall det jeg følte at jeg begynte å gjøre. Og det at jeg skulle fylle ut papiret, det ble et sånt gjennomgangstema. Når jeg ser disse tingene i dag, så tenker jeg at det, på et vis tenker jeg at det er veldig pretensiøst og sånn. Men, og teit, men at jeg også tenker at jeg liker dem fortsatt, fordi det var veldig sånn umiddelbare og ja, et eller annet lekent som som jeg ikke klarer å finne igjen til nå i hvert fall. Fordi at jeg nå har jeg jo begynt å legge merke til tingene mine igjen og legge bånd på meg selv igjen. Og man blir litt parafunksjonistisk, enten man liker det eller ikke. Og den naiviteten som jeg hadde her, den syns jeg var veldig deilig, da. Så derfor så smiler jeg fortsatt når jeg ser det. Videregående perioden, den var som sånn magisk tid, hvor det var sånn the golden years. Og jeg liksom fikk så mye positive tilbakemeldinger for jeg og vi som tegna, vi hadde liksom nesten en slags sånn tegneklubb, og vi ble liksom lagt merke til, og så fordi vi bare gikk på videregående, og vi liksom fikk ting publisert her og der. Jeg fikk tingene mine publisert, en sånn reklamekampanje, og jeg fikk ikke noe betalt for det. Og jeg tenkte at jeg var litt sånn verdensmester, men etter videregående, da ble jeg brutalt revet bort fra den illusjonen, for da tenkte jeg sånn, nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre i det hele tatt. Men alle vennene mine, de nesten i hvert fall, som jeg hadde gått på videregående med, de skulle inn på kunstskoler, da. Og det skulle jeg også. Men jeg, mens mange kom inn liksom på kanskje Granum og Westerdal, så jeg tror kanskje ikke jeg tok til og med den opptaksprøven på Einar Granum. Jeg var veldig sånn sta, og jeg var glad i å tegne naivt, og da var det sånn, tegn en hånd så perfekt du kan, og det hadde ikke jeg noe lyst til. Det var veldig sånn sta og teit, og protesterte på en måte mot det. Så jeg vet ikke hvordan jeg klarte å... For meg så ble det i hvert fall sånn at jeg liksom bare soste bort de første delene etter videregående på å være liksom misunnelig og bitter på de som suste inn på Kunstakademiet eller gikk på Granum og bare klarte det helt fint. Og jeg vet ikke hva det var, men jeg var litt sånn støkk. Men nå... Eller jeg skjønner egentlig hva det var, og det var at jeg tror ikke at jeg var helt moden nok til å skjønne hva jeg egentlig ville. Og jeg er egentlig veldig takknemlig for at veien hit er brolagt med brokete steiner, da. Men jeg hadde noen sånne side gigs. Jeg begynte å jobbe i Universitas, studentavis. Og det var egentlig veldig kult, for da hadde jeg en deltidsjobb på et lager i en bokhandel, og litt fulltids innimellom. Samtidig som jeg hadde betalt illustrasjonsjobb i Universitas, som er en studentavis med ganske høyt opplag. Og det var veldig gøy. Og hver uke så fikk jeg en tekst som jeg skulle illustrere. Og det ble en del penger av det òg, egentlig. Og det var ferdig skatta, så det var helt luksus. Og den jobben, den hadde jeg faktisk helt til jeg begynte her, tror jeg. Litt sånn av og på, da.
Og det altså for dem som er interessert i illustrasjon og sånn. Man må gjøre akkurat som man vil selvfølgelig, men for meg så var det sånn jeg synes det var veldig veldig fascinerende å være på trykk i en avis, så jeg tror på en måte det var liksom litt det samme for meg hva slags avis det var, og det kunne like gjerne vært et menighetsblad, men bare det å liksom være på trykk, det jeg tror det også ble en slags sånn der, et frampek til tegneserie og det fysiske mediet, for det ga meg en liksom rush-følelse da. Her også har jeg skrevet inspirasjon fra Pushwagner. Det tror jeg er ganske overklart. Jeg hadde også en sånn greie at jeg alltid puttet en giraff i alle tegningene mine. Det var liksom, jeg vet ikke hvorfor, men litt morsomt. Dette er også tidlig internettalder, eller i hvert fall før, ikke tidlig internettalder, men tidlig før alt liksom eksploderte med MySpace og alt mulig, men jeg husker jeg hadde Flickr og MySpace etter hvert, og der begynte jeg å legge ut tegninger. Og så begynte jeg å få litt invitasjoner fra antologier og sånn. Og dette er forresten nummer 24, det er, jeg vet ikke helt når det er, om det er 2007 eller 2008 eller noe sånt. Og dette er en sånn tidlig foreløper til den selvbiografiske tegneseriestilen som jeg har vært i ganske lenge nå. Her har jeg bevisst tegnet en karakter som har mye ytre attributter, så han har liksom briller og prikkeskjegg og et litt sånn spesielt hår, og det tror jeg var, det må ha vært en bevisst strategi for å klare å tegne karakteren om og om igjen, at det skulle ligne sånn halvveis. Det var synes jeg nemlig var det vanskeligste med å lage tegneserier. Og det, jeg synes det er forferdelig pinlig. Skal vi se, det skal egentlig være tre sider. Ja, nå har jeg, det er nok slides, så det er, og det er ikke verdt lesningen. Men for dem som vil, så er det sikkert mulig å låne den forresten, nummer 24 på Deichmanske på Grünerløkka. Og så var det Einar Granum. Jeg hadde egentlig lyst til å gå to år på Granum, men jeg hadde allerede tatt en bachelorgrad. Det var kanskje verdt å nevne at det var sånn, jeg tok en bachelorgrad i medievitenskap uten egentlig å ha noe interesse av det i det hele tatt, men det var sånn, jeg husker jeg satt hjemme og fikk liksom det ene avslaget etter det andre. Jeg tror jeg kom inn liksom på strykjernet, men jeg ville gå her, tror jeg, for det var om jeg hadde liksom tatt en, jeg vet ikke hva, hvordan tilfelligheten skal ha det til, men det var i hvert fall noen i familien eller noe sånt, sa sånn, ja, du burde få deg en bachelorgrad, for da har du mer muligheter senere. Så da tenkte jeg sånn, hva er det som er litt interessant? Ja, kanskje medievitenskap eller mediekommunikasjon, som det var på Høgskolen i Oslo. Og det var liksom tre år av livet med oppgaveskriving, og jeg klarte, på en eller annen måte så klarte jeg å dreie det inn mot tegneserier. Alle oppgavene jeg gjorde hva heter det nå? Ikke Høgskolen i Oslo, men OsloMet. Det var tegneserierelaterte oppgaver, fordi tegneserier er jo et medium. Så det var noe der da. Parallelt med dette så er det da venner av meg som har gått på Granum hele tiden. Det ene har overlappet hverandre hele veien, så jeg har liksom vært på alle festene. Og jeg tenkte sånn her, jeg må bare prøve dette, denne kunstverdenen, og det var også litt sånn der, jeg så på noen av de vennene mine som hadde gått der, de lagde veldig mye sånn white cube-ting. Alt var veldig sånn utsøkt og vakkert, og så jeg tenkte sånn der, ja, jeg kan ikke gå, gidder ikke å gå på tegning, kanskje jeg er liksom ferdig med det. Så det ble til at jeg gikk på tredimensionalitet, for da tenkte jeg, da så jeg for meg at jeg kunne lage sånne. En venn av meg også som het Andreas Skjelde, han drev og lagde sånne fete skulpturer, en ape med vinger, og tenkte, det er kult å gå der, for da kan jeg liksom bare slenge sammen sånne ting da, tenkte jeg. Men jeg har jo ikke fantasi til å lage sånne skulpturer, jeg var jo kanskje ikke så interessert i det heller, men jeg var i hvert fall innom her og leverte opptaksprøve og sånn, men da ble jeg veldig gledelig overrasket da, for da snakket jeg med en studiekonsulent eller sånt der. Det er mange som sa hun at
Det er mange som begynner rett på andre året, og jeg synes du er veldig flink. Ja. Så du, hvis du ikke har lyst til å gå første året, så er det helt greit. Og da tenkte jeg sånn, ja, da gjør jeg det. Så da begynte jeg rett på andre året på tredimensionalitet. Det var kjempehyggelig, altså. Det har fått i hvert fall en venn for livet som jeg gikk i klasse med der. Og også flere folk. Det ble mest meg og han Endre. Vi hang mye sammen. Det var et kjempefint år. Men vi hadde mye sånne forskjellige oppgaver. Og her skulle vi lage videoinstallasjon. Og da har jeg løst videoinstallasjonen med å tegne. Jeg har fortsatt en mappe på dataen som heter Granum, så har jeg plukket litt. Her skulle vi lage en fanzine, da. Det synes jeg var kjempegøy. Og vi skulle ikke tegne, men vi skulle liksom lage collage-fanzine, tror jeg. Men jeg måtte liksom tegne litt, da. Eller lage en slags struktur. Og så skulle vi lage en skulptur av noe annet, kanskje, eller kanskje det var en fri oppgave. Det jeg har gjort i hvert fall er at jeg var på studietur i Berlin, og så vi Fluxus-kunst. Og det er noe av det kuleste jeg husker at vi så der, og med presentasjonen fra Pierre, som var helt fantastisk. Og det var veldig mye som bokser med media inni. Så da lagde jeg en boks av en gammel gitar som jeg fant i en container. Men jeg har tegnet på den også. Og det er liksom budskap hele veien da. Så det er noe som prøver å presse seg gjennom fortsatt da. Det er sånn, tegneserien vil ikke dø da. Og her har jeg tegnet på veggen inni et av de smårommene her. Og det er fortsatt ikke noe skulptur, det er jo et skulpturelt verk da. Men det er jo fortsatt en tredimensional tegning. Det er tredimensionalitet, men det er en tegning. Da må jeg gå litt fortere, for den tiden flyr. Og denne her, vi skulle lage en lysskulptur, men jeg ville jo bare tegne. Så det ble en tegning på en skulptur. Det synes jeg var veldig kul da. Den hadde jeg veldig mye glede av å lage, og den hadde veldig pretensiøst også, for den hadde lyd, og så sto den, det var i forbindelse med elvelangsopplegget, og så sto det en høyttaler inni der, og der var det sånn der morfede stemmer, og det skulle liksom være sånn mystisk, liksom frimurelors-symbolikk. Og her er faktisk et bilde fra studietur til Berlin. Og så etter Granum, da var det sånn, ja, det var veldig tomt, fordi at jeg følte at jeg tror jeg følte at det skulle løse alt, men det gjorde det ikke, og det var ikke sånn at det åpnet ikke så mange dører, fordi jeg prøvde kanskje ikke å komme inn i de dørene så veldig. Samtidig som jeg var veldig glad for at jeg hadde gjort det, da, for jeg hadde gnaget og gnaget og gnaget så mye. Jeg tenkte sånn, jeg må gå på kunstskole, jeg skal gå på kunstskole. Og så gjorde jeg det, så kanskje ikke jeg skal bli billedkunstner, men kanskje jeg må tilbake til tegnseriene. Og så, for meg i hvert fall i kreative perioder, eller i perioder hvor jeg liksom har lett veldig mye da, så ikke for å være sånn tilhenger av The Secret eller noe sånt, men da har ofte, liksom, for meg i hvert fall, så har ofte universet, det drypper alltid noen sånne små drypp som har ledet, og det er jo selvfølgelig ikke tilfeldig da, men det kan ofte føles litt bestemt. Om en ikke fra universets side, men her er i hvert fall en tegneserie. Det var fra en antologi i Cappelen Damm. Og da har jeg liksom brukt en selvbiografisk historie fra den samme Berlin-turen. Og det er veldig naivt og sånn tegnet, men jeg liker det ganske godt egentlig nå, i dag. I og med at jeg ikke ble instant berømt kunstner etter Granum, så hadde jeg på en måte ikke noe valg, så jeg jobbet i mange sånne vikarbyråjobber, og da det der tegneserie, de få tingene jeg hadde lagd, eller det jeg lot dryppe på sosiale medier, eller hva som fantes på den tiden, det åpnet jo på en måte litt dører, for da sa folk det, der må du fortsette med. Så
Så da begynte jeg å lage en tegneseriedagbok. Nesten en side hver uke i to år. Og det var veldig smart. Ikke for å liksom... Fordi at jeg tenkte at det ble så veldig bra, men det var en veldig fin øvelse i disiplin og lære seg litt. Og bli sett på, da. Det var sånn... Plutselig så var det, ble jeg liksom nevnt i noen toneangivende aviser, og det var liksom ikke måte på det. Det var veldig gøy. Det åpnet det fint. Det var kanskje det som satte i gang det for alvor. Og så oppdaget jeg at forresten fortsatt eksisterte, og jeg latet som jeg ikke hadde vært med i det der for de så mange år siden. Og her, liksom på dette punktet her, i livet mitt da, så følte jeg at jeg hadde liksom funnet min stil, og da begynte det å gå litt av seg selv. Enda mer fra forresten, og nå er forresten dessverre lagt ned for alltid. Det var veldig dumt, for det var en sånn fin antologi for nye tegneserieskapere, sånn som for meg da, å finne sin stemme. Og så, uansett, parallelt med alt det jeg har gjort hele tiden, så har redaktøren min i No Comprendo Press, han var jo ikke redaktøren min før det, men han sendte meg en mail fordi han hadde sett de tingene jeg hadde gjort, og lurte på om jeg ikke hadde en bok i hatten. Det hadde jeg ikke da han spurte, men jeg måtte la det gå modne litt. Det var vel omtrent etter at jeg hadde gjort den der tegneseriedagboken en stund. Så ideen har jeg hatt hele tiden, for det er fra oppveksten min, fra ungdomsskolen. Og så jeg sa liksom, ja, det har jeg. Og så tryllet jeg opp den. Det føles litt sånn nå, men det er på en måte det jeg prøvde å illustrere litt. Da. Det var liksom en lang og brokete vei mot dette første heftet. Men når jeg endelig fikk satt i gang med et sånt apparat bak meg som forlaget mitt, da, så følte det var liksom ikke noen sånn kraftsanstrengelse. Det var sånn der, yes, dette er alt jeg har jobbet for så lenge, og så klaffet det full klaff, og så... fikk jeg Brageprisen, og det var helt absurd. Det blir litt sånn der, jeg vet ikke helt hva jeg skal si når folk driver og snakker om det, men det er utrolig, var jo selvfølgelig et utrolig stort øyeblikk, men det var helt absurd. Det første jeg har gitt ut. Men jeg skal liksom ikke underkjenne at det var lang vei dit, og at jeg er veldig stolt over alt jeg gjorde før jeg kom dit også. Da. Jeg har liksom jobbet hardt for det. Og min siste tegneserieroman, den kom i mai i 2020. Den har også gått ganske bra. Og nå om dagen så gjør jeg egentlig veldig mye forskjellig. Det blir veldig mye, det er litt sånn hvordan jobber man som freelancer. Nå er jeg faktisk 100% freelancer, og trodde at det skulle bli veldig skummelt, men det fungerer veldig greit, for det er... Man kan aldri regne med at det kommer oppdrag, men man blir liksom flink til å legge bånd på seg selv økonomisk og spare litt her og der, og man blir bedre på søknadsskriving. Så plutselig så baller det på seg med stipender og jobbing, og akkurat nå så er det litt mer det der å være flink til å si nei også, for det blir veldig mye. Jeg har bare laget en kjapp collage her, men det er blitt mye fargeting da, fordi elsker å jobbe svart-hvitt, men alle aviser de vil, og publikasjoner og julehefter, og de vil ha farger, så jeg har liksom blitt tvunget til å jobbe i farger. Da. Og det er jo gøy det da. Og helt til slutt så har jeg også, du nevnte det i innledningen, jeg har vært med på en del utstillinger, og hatt utstilling blant annet på Norske Grafikere, sammen med en som heter Jon Holstad Dæhlie. Og da er det stort sett trykk da, som jeg har hatt, silketrykk. Det var forresten også en sånn ting jeg tok med meg fra Granium. Det var kanskje det viktigste kurset for meg, det var silketrykk. Det er sånn fantastisk medium. Det kommer kanskje en utstilling, om ikke alt for lenge. Hvis ikke koronaen dreper det galleriet, så skal jeg ha det galleriet alene. Det blir veldig spennende.
Så tror jeg har faktisk 5 minutter på overtid, da har jeg dekket gjennom slidesene mine. Men jeg har valgt et litt utvalg. Jeg håper at det var interessant og at jeg klarte å male en tidslinje og liksom danne en slags forståelse av hvordan jeg har kommet hit jeg er i dag, da. Det er sånn, man føler at jeg fortsatt er veldig ung, men jeg er 36 år og har jo fortsatt faktisk holdt på siden jeg var 16-17 år, så det begynner å bli en stund. Og det føles fint. Det blir veldig rart å si takk uten å få noe applaus, men takk.